Takk for det, dirigent. Landsmøte. Jeg liker å se på meg selv som påtroppende ordfører i Ullensaker kommune. Der har vi hatt FRP-ordfører i 4 perioder, så det er på 10 å rødde opp, og det skal vi gjøre til høsten. Og jeg håper det dokumentet her kan hjelpe meg litt på vei. For det her danner grunnlaget for mye god politikk. Det her danner grunnlaget for en politikk om hvordan vi skal forvalte landet og bruke ressursene. Men dokumentet legger også, og skal også, legge til rette for at vi gjør det hånd i hånd med en sterk og god klima- og miljøpolitikk. Vi skal overlate landet i bedre stand til neste generasjon enn sånn vi selv har fått det. Og det betyr ikke minst med et levelig klima. Men hvordan skal vi gjøre det her, samtidig som næringslivet skal blomstre? Jo, vi skal plante, forvalte og hogge skau. Og vi skal putte den skauen inn i norsk industri. En norsk industri som skal ha langt bedre vilkår enn i dag. Og den industrien skal levere produkter og løsninger som skal erstatte olja. Vi skal dyrke landet. Vi skal produsere sunn og ren mat uten fossile innsatsfaktorer. Vi skal produsere sunn og ren mat fra havet, fra kornåkeren, fra grønnsakslandet, fra fjøset, fra stølen, fra beite. Fra beite i fjell, skog, ravinedaler og ikke kjørbar innmark. Jeg har sagt det før, og jeg kan si det igjen. Vi kan ikke koke vier og røsling og ete av det selv. Men det er en ressurs, og det vet vi. Vi skal produsere norsk fornybar strøm til norske forbrukere, til norsk industri over hele landet. Det er vår konkurransekraft, og den skal erstatte fossile kilder. Den skal erstatte fossile kilder innenfor bilparken og andre transportmidler. Den skal erstatte fossile kilder i industrien, i landbruket, i annen næring og i alle andre sektorer. Så vi skal løfte blikket. Vi skal bygge industri og næring på norske ressurser, men med bærekraft og klima i førersetet. Svart karbon skal erstattes av grønt. Næring og klima går hånd i hånd. Det vet vi, og det skal vi bli mye flinkere til å fortelle det norske folk. Vi skal være fremoverlente, og vi skal vise at Senterpartiet ikke bare er næringsparti nummer én, vi er også klimaparti nummer én. Takk.